Det var den ulikheten vi skulle løse. Kanskje vi skal bare skrive opp her, just for fun, hva det var løsningen for likheten var. 2x minus 5 delt på x minus 1 er lik 1. Gir, og så løste vi den og fant x lik 4. Det var løsningen for, for ligningen. Og så ser vi på denne. Og så ble vi enige i forrige time at dette her var x minus 1 er større enn 0. Er dere enige at vi kom frem til dette her i forrige time? Ok, ni. Dette gjorde vi i forrige time, og det vi gjorde, det var å flytte over den karen her, fordi at vi ønsket å ha denne brøkken på formen noe delt på noe prim større enn null. Right? Det var det vi ønsket. Og det er den der, fordi at når vi har det, da er vi i posisjon til å kunne ta den der pluss-minus-diskusjonen som vi så vidt nevnte i forrige time. Og hva, er det noen som har et litt bedre ord på den der pluss-minus-diskusjonen som vi kaller det? Er det noen som vet hva slags ord egentlig er på akt etter? Har dere brukt et sånt ord fra videregående? Fortegnsskjema eller drøftingsskjema? Har dere gjort det? Ja, hva har dere brukt av drøfting eller fortegn eller begge deler? Fortegn. Fortegn? Ja, ok. Så det er samme ting, det er flere ord bare. Så la oss se litt på det. Og hva er det det fortegnsskjemaet? Det ser sånn ut. Sånn som dette. Og da setter vi opp her x minus 4 og x minus 1. Og så tar vi da selve brøkken, som blir da x minus 4 delt på x minus 1. Den tar vi der. Og hva er det som skal stå her, og hva er det som skal stå der, og hvorfor? Hva er det som skal stå der, og hva er det som skal stå der, og hvorfor? 1 og 4 blir foreslått. Er det et fett om det er 1 og 4, eller 4 og 1, eller betyr det ikke noe? Ja, hvorfor må jeg ta 1 og 4 da? Ja, ok. Og hvorfor akkurat, hvorfor ikke 5, 7? For der ser vi at vi har tatt på faktorisert form, og der ser vi liksom nullpunkter. For det at til høyre for 4, altså for eksempel 5, da er det der positivt eller negativt, den på toppen. Den er positiv, ja, hvis du for eksempel har 5, så er den her positiv, og det tar vi med en hel strek. Men hvis den er mellom 1 og 4 da, for eksempel 2, hva kan vi si om denne da? For eksempel 2, 2 minus 4, da er det negativ. Og da setter vi bare en sånn stiplet linje som betyr negativt. Dette betyr negativt, og heltrukken betyr positiv. Og så hvis du har da, for eksempel, her er jo 0, for eksempel. 0 er jo her. Så hvis vi har, hvis x er 0 da, hva blir toppetasjen da? Positiv eller negativ? Negativ, ja. Stemmer. Så det betyr, denne toppetasjekaren her,
isolert sett är negativ eller positiv från 4 upp och negativ för 4 och ner. Akkurat för 4 då. Då 0, så då satte vi bara en ring där. Där är 0. Bra. Då är vi färdiga med toppetagen. Så tar vi källaren. Så kan vi starta då när vi är för exempel här på 5 då, för exempel här ute är ju 5. Hvis x-en är 5, vad är källaren då? Den är positiv. Och hvis vi är mellan här, för exempel 2 är ju mellan här. 2. Och hvis den är 2 då, är den positiv eller negativ? Positiv, ja. Och hvis den är här för exempel är 0, hvis den är 0, 0, vad får vi då? Får vi negativt. Och hvis den är akkurat 4 då, vad då? Ja, den är bara positiv då. Men hvis den är akkurat 1 då? Då 0, ska vi sätta en 0 där? För att den är 0. Det kan vi göra. Där kan vi sätta en 0. Och så ser vi. Nu tar vi plus minus diskussion. Minus, när minus och minus. Minus och minus det ger. Och här så är denna negativ och denna positiv och minus och plus ger. Och här så är bägge så två karlarna där positiv. Och plus ger. Och där är och visst x är 0 då, vad blir detta? Nej, x är 4 då. Då blir det 0 och visst x är 1 då. Jag kan inte ha 0. Jag kan inte ha 1 där för då blir det 1 minus 1 som är 0. Så jag sätter bara ett kryss där. Är det lov? Detta är ett nullpunkt. Men detta är inte lov. För då får när x är 1 när x är 1 så får vi 1 minus 1 som är 0. Okej. Okay. Så tar vi lösning. För nu kan vi skriva ner lösningen. Vi ska ha en där positiv. Så hvor är lösningen, Anna? Är lösning där, där eller där? Är det lösning här? Här är det positivt. Är det lösning? För det ska vara större än 0. Lösning här. Där då? Nej. Här? Ja. Med andra ord. Dersom x-en är större än 4. Eller x är mindre än 1. Är 2.003.050 är det en lösning av ulikheten? Det är det. Är minus 17 är lösning av ulikheten? Ja, det är det. Är 0 är lösning? Är 0 är lösning? En 0 är lösning. Ja.
Opp med hånden, alle som mener at null er en løsning. Ok. Opp med hånden, alle som mener at null ikke er en løsning. Skal vi ta og skrive et visualisering av løsning. Visualisering av løsning. Og det her kan dere skrive ned, for det tror jeg ikke står eksplisitt. Så skriv det her ned på side, hva det er, 56. Skal være plass der, tror jeg. La oss tegne en x-linje, sånn. Og så har vi 0 her, minus 1, minus 2, 1, 2, 3, 4, 5, og så kanskje litt til da. Så det her blir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, nå skal jeg tegne på løsningen. X er større enn 4. Det betyr at det er derifra. Og det her er løsning. Der har vi ene løsningen. Det er den. Right? X er mindre enn 1. Nå er det enkelt å svare på spørsmålet. Er 0 en løsning? Er 2 en løsning? 1,5 en løsning? Nei. 3 er det en løsning? 4 er det en løsning? 4 er det en løsning? Er 4 med her? Det er større enn. Hvis det hadde stått x er større enn eller lik 4, skulle da 4 ha vært med? Ja. Men når det står ekte større enn, sånn, skal da 4 være med? Nei. Med andre ord, er 4 en løsning, ja eller nei? Nei. 4 er ikke med. Du hadde akkurat 0, og det er ikke positivt. 0 er 0. Ok. Fikk dere plass til en visualisering her på side 56? Polynomdivisjon på side 57. Ja. Kanskje jeg har gjort en liten feil. Skal vi se. Ja, det er sant. Altså, den der x minus 1 isolert sett er et nullpunkt. Men brøkken er ikke lov, så... Ja. Ja, det er faktisk ikke helt riktig det der, altså. Jeg vil skrive en nuller her. Enig. Bra. Så det der var litt dårlig av han som skrev kompendiet. Men tror du det da har vært en sånn kryss i stedet for null på den ene kvinnen der? Altså, på brøkken? Der må det være kryss. Der? Ja. Nei, for det er nullpunkt. Og det er lov. Det er lov å ha null i toppetasjen. Det er lov. Altså, det er lov. Skal vi se. Dette er lov. 1, lov. 0 delt på 7 er lik 0. Det er ok. Lov å ha null i kvelden. Ja. Ikke lov. Ikke lov. Det er 7 delt på 0. Det er ikke lov. Så derfor så er den ok, og den ok. Så det er faktisk ekte nullpunkt. Det er ok. Hva
Ja. Eller hvis x er 4, er ikke det du egentlig prøver å markere bitallet? Ja, da blir det akkurat 0, så det lov. Men det ikke en løsning. Nei, altså krysset betyr at det ulovlig. For det ikke lov å dele på null. Ulovlig. Ulovlig. Mens det her betyr bare at det nullpunkt. Men i diskusjon om det løsning eller ei, tar ikke før her. Og vi har sagt det at siden det ekte større enn, så kan ikke endepunktet være med. Da kan ikke fireren være med der. Så fireren akkurat ikke med. Så hva løsning angår, så ikke fireren med. For som sagt, vi må skille mellom x større enn 4, ekte større enn 4, og større enn eller lik. Hvis det større enn eller lik, da fireren akkurat med. Men hvis jeg tar den bort, så den akkurat ikke med. Ok. Det ellers noen spørsmål i forbindelse med det her? Det här var hur många har sett detta här för? Gjort detta för? Ja, i vart fall halvparten. Okej, okay, för det vidaregående dere har gjort det för. Okej, okay, i tredje klassen. Ja, det har säkert lärt det där. Är det som heter R1 och R2? Och T1, okej. Okay. Grejt. Ska vi gå på polynomdivision på sida 57? Polynomdivision på sida 57. Der vil jeg bare gå gjennom på prosjektøren. Jeg vil ikke gå gjennom i detalj, så der kan dere lese og regne litt selv. Men som sagt, det her med antall grader er jo ganske overkommelig, for det her et sjette grads polynom. Og det ser vi for at den største eksponenten 6. Og så kan dere selv gå gjennom hvordan du gjør polynomdivisjon, for det at når vi har en mer enn en andre gradsligning. La oss ta den oversikten. Når du har en første gradsligning, så var det enkelt å fylle nullpunkter. Right? Det var bare vanlige algebra, eller vanlige regler. Punkt 2. Hvis vi har en andre gradsligning, hvordan finner vi nullpunktene da? ABC. Punkt 3. Hvis vi har en tredje gradsligning, hva da? Polynomdivisjon, ja. Eller vi må prøve å feile, så det er litt vanskelig. Og fjerde, og femte, og sjette, og så videre. Da er det bare å glemme det. Eller det vil si, noen ganger så kan det være veldig enkelt, men generelt så har vi ingen formel for fjerde, femte, sjette polynom. Av og til kan vi finne det ved litt flaks så at det tilfeldigvis går opp, men det har vi ikke kontroll på, skal jeg til å si. I motsetning til andre gradsligninger, der er det, den gjelder alltid. Altså i hvert fall hvis vi tar med også kompleksregning som ikke dere, vi skal se så mye på, så i ABC-formel, den gjelder alltid. Det alltid en løsning. Og førstegradsligninger, det jo alltid løsning og ganske grei. Det oversikt. Så vil jeg bare vise dere på side 58. Hvis vi... skal vi se. Går på side 50, skal vi se. Polynom, skal vi se her, om vi bare... Sånn, ja. Det uttrykket her er et polynom. Og skal vi se her, vi må bare se om vi finner P-en, uttrykket for P. Ja. La oss se på det uttrykket her.
och pröva och jag ska delvis ta det exempel där nu. Sån på sida 58. Exempel. Sida 58. Det är bäst att ta ett exempel tror jag för att teorin blir så teoretisk att vi skönnar det generellt när vi bara tar ett exempel. Då har jag på polynomen p av x är lik 2x i tredje minus 5x i andra plus 3x minus 2. Detta är tredje grads polynom. Polynom. Och så, hvis du går igenom det som står på projektören som vi inte ska göra här. Polynomdivision visar att polynomdivision visar att och jag har inte tänkt att gå igenom detaljerna där för det kan nog gå själv. Det här är kanske lite av den brutala vardag på högskolenivå. Är att vi går igenom allt sammant. Vi kan finna på sig kapitel ditt och datt. Läs själv. Vi går vidare. Lite brutalt, men sån är det. Men jag vill visa likväl ett poäng här, så akkurat detta kan ni göra själv. Polynomdivision, och då finner vi ut att att polynomet kan skrivas på formen 2x i andra minus x plus 1 gange x minus 2. Slik at dette her er på faktorisert form. Uten å gjøre noe som helst regning, kun bruk stirremetoden, så har jeg ett spørsmål til dere. Har dette tredje gradspolynomet har i hvert fall ett nullpunkt. Hvilket? Hva som er 2? P av x er 2? Hva er det som er 2? Ja. X är 2, ja. Så vi ser allerede att dersom vi sätter x lik 2 här så blir det 2 minus 2 som är 0 och då är polynomen 0. Så vi kan skriva ut från detta vet vi att bara stirrmetoden när vi har gjort faktoriseringen så vet vi att x lik 2 är ett nullpunkt. Det betyder att vårt polynom som ser ett eller annat sån ut den ser ska vi se. Ja, den ser sån ut. I princip så ser det sån ut. Ja, ska vi se nå, det har säkert en lösning det där. Det är lite osäker på. Har det där en lösning? Det här är också antar jag andra grad så vi kan bruka ABC-formeln på denna. Ja. Vi får visst vi hade satt in i ABC-formeln. Ska vi se. Hur som säger vad det och den formeln där. Då kan tänk inte ta och slå upp på den jag ska finna den för dig. Kompendium. Hvor var den her? Andre grads ligning. Der er andre grads ligning. Den ser sånn ut. Og den har også en løsning. Og den ser sånn ut. Og hvis vi da regner ut b i andre minus 4ac, så hva er B-en i vårt tilfelle her? For dette her er andre gradsligning. Andre GR. Og hva er B-en da? Nei,
Hva Bjørnar? Ja, for da, altså andre gradsligning AX I andre pluss BX pluss C. Right? Og hvis vi ser på dette som andre gradsligning, så dette her, hva for noe? Og dette og dette så da får vi B I andre minus 1 I andre minus 4 og A og C og det her blir 1 minus 8 og det blir minus 7 hva gjør vi her da? Og får vi rot av et negativt tall? Det går ikke det? Nei, det går ikke Så da spørsmålet, har dette, denne andre gradsligningen, noe nullpunkt? Nei, den har ikke det. Så denne andre gradsligningen, den kan typisk gå noe sånn. For eksempel sånn. Den der 2x I andre minus x pluss 1. Og x der. Har ikke noen nullpunkt den? Så den her kan ikke faktoriseres. Den der kan ikke faktoriseres. Ja, det vil han. Han vil krysse y-aksen på pluss 1. Det rett. Det som hovedpoenget her at kan den her faktoriseres ytterligere? Ja eller nei? Nei, han kan ikke faktoriseres med den. Så det her så faktorisert form som det polynomet går. Så det her, det ser sånn ut det. X og P av X. Og der. En der, og to der nå. Sånn vet vi at den der uten å hele tatt av plottene. For vi ser det herifra. Det bare ett nullpunkt her. Fordi at det bare på den formen der, og dette greier vi ikke å faktorisere mer. Fordi at vi får negativt inn I ABC-formen. Og denne kan vi bruke ABC på, for denne andre. Så her ser vi at et tredje gradspolynom kan maksimalt ha hvor mange nullpunkt. Men dette et eksempel på et tredje gradspolynom som bare har ett. Og da ser grafen sånn ut. Jo, jeg har... Ja, jeg har ikke... Nei, det gjør han ikke. Han krysser ikke y-aksen. Fordi at han krysser y-aksen på... Vi må se på dette da. Han krysser y-aksen da på... Minus 2, ja. Så klart at det litt slurvete tegning dette her, da. Så han går nok sånt. Nok sånt går nok. Sånn går han. Sånn. Og så det minus 2 her. Veldig prinsipp, altså. Og så går han ned sånn. Minus. Og så går den opp, sånn. Men han har en sånn berg- og dalbane, ja, siden det tredje grad. Ja? Hvordan vet du at vendene over X? Vi må ikke ta den her for bokstavelig. For skal vi gjøre dette skikkelig, så må vi sette opp et sånt skjema. Og virkelig tegne dette her. Nå skal jeg bare fortelle dere hvordan vi I prinsipp, I hvert fall, vi vet en del ting. Bare ved å stirre metoden, når x'ene null, så vet vi jo
at den skal være i minus 2. Det vet jeg. Punkt 1. Punkt 2. Siden polynomet kan skrives sånn, siden det er tredjegradspolynomet der, kan regne, skrives sånn, så vet vi at når x lik 2, så får vi 2 minus 2 er 0, og da blir dette 0. Da vet vi at den skjærer x-aksen der, der er nullpunkt. Der går bedriften vår i balanse. Der går bedriften vår i null. Hvis vi bare produserer en enhet av varmeovnene til Glamox, så går vi i underskudd. Produserer vi 2 varmeovner, så går vi akkurat i balanse. Og produserer vi 3, så går vi i overskudd. Ikke noe annet enn skjæring med y-aksen. Skjæring med y-aksen. X er lik 2 er nullpunkt, 0 pkt. Og det her er bare skjæring med y-aksen. Skjæring med y-aksen. Bra, gode spørsmål. Så det vi ser her da, helt nederst, at dersom det går opp, så ser vi at x lik 2 er løsningen, er et nullpunkt. Og så skal jeg bare vise dere en liten ting til. Dette skal jeg bare vise, da går vi på side 59 alle sammen. 59. Skal ikke ta detaljene, skal bare diskutere det. Det her er en tredjegradsligning, og tredjegradsligning der er verden mye vanskeligere. Der kan vi enten prøve å ta polynomdivisjon og håpe på at det går opp, og hvis det ikke går opp, så lar det seg ikke faktorisere. Hvis det ikke går opp, så har det ingen nullpunkter. Så det er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på er bare å prøve å felle metoden. Den er jo ikke så imponerende, men han gjør jobben i noen tilfeller. Så her har vi tredjegradsligning, og så bare prøver vi oss frem. På den der. Oi, sånn. Så bare prøver vi å sette inn da, for x lik 2. Ja, det gir minus 3, så det var ikke noe nullpunkt. 1 da. Setter vi inn x lik 1. Jeg regner ut g av 1. Regner, og får 1. Nei, 0. Så det er nullpunkt. Prøver med minus 1. Setter inn altså g av 1. Og får også 0. Så setter vi inn x lik 3 og bare prøver oss fram. G av 3 og gir 0. Så da har vi funnet nullpunkter, og la oss prøve å ikke jukse nå. La oss bare se på tavla og ikke se på eksempelet. G av x, det var lik, skal vi se da, det var x i tredje minus 3 x i andre minus x pluss 3 opp, la oss si at vi får opp, eller vi finner at g av 1 er 0, g av minus 1 er 0, og g av 3 er 0. Oppgave. Faktoriser g av x. Bare skriv det opp. Hva er g av x? Vi kan skrive det bare veldig enkelt generelt. Det er x minus. For så, nå er det en liten ting til her. Ja, der er det. X minus x1, x minus x2, x minus x3. Og vi har tre nullpunkt.
Da kan vi skrive sånn. Og hva det første nullpunktet vårt? Ja, eller hvis vi starter her da, tar tak som første, andre og tredje nullpunkt. Det første er bare en, ja. Så den er en. Og hva er den der? Den er minus en. Sånn. Og en tredje, ja, det er jo, det er den. Får se. Det her. Så x1 lik 1 er et nullpunkt. X2 lik minus 1 er et nullpunkt. Og x3 er lik 3 er et nullpunkt. Så den her, den er lik 3. Den der er lik minus 1. Må jeg ha parentes der? Ja eller nei? Bra, det må jeg. Og x3 er lik 3. Og kan skrive her litt finere da. X minus 1 gang x minus og minus gir pluss x minus 3. Vi har ikke tegnet den her da. Grafen. Og hvordan tror du den går da? Bare sånn grovt sett. Bare sånn veldig grovt sett. Skal vi se. Sånn. Sånn. Minus 1. Minus 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. X og g av x. Skal vi... Hvordan tre punkt vil dere at vi skal sette på? Minus 1 i hvert fall. Ja. Er det noen flere punkt du vil vi skal sette på? Pluss 1 og pluss 3, ja. Ja. For vi ser jo at 3 er den der. Så vi vet jo at hvis det der blir, la oss si, 1, 2, 3, sånn da, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så minus 1, minus 2, minus 3. Ja, minus 1, minus 2. Så vet vi at det er sånn da. Ok, og hvis x'en blir ekstremt stor, så sier jeg at den blir en million, hvordan leder er det som vil dominere da? Da vil det her dominere for å ta størst potens, for da vil det her drukne dette her. Man sier at det her er en million i tredje. Hva det blir da? En million ganger en million ganger en million, og så blir det et gigantisk tall. Og da drukner treeren, og da drukner denne her, og det drukner dette. Så hvis vi kommer langt nok ut, så blir det her kjempestort. Så det her vil gå opp til uendeligheten her. Men hvis du har minus en million da, minus en million i tredje, er det et positivt tall eller et negativt tall? Negativt, ja. Så hvis du er langt ute her på negativ, så er du langt ned i kjelleren. Så vil du være her nede et sted. Her går veldig langt ned. Så jeg tipper at den her går noe sånt. Ja, søren, jeg er ikke sikker altså. Etter den her sånt. Et eller annet sånt. Dette er veldig omtrentlig, altså. Men det vi må, det er å sette opp et sånt skjema som det her. X og g av x. Sånn. Og her må vi bare lage et sånt skjema. Men vi skjønner at det blir et eller annet sånt. Enig?
Hvis det hadde stått minus her da, hadde den her gått nedover sånn da? Hva da? Ja, det rett. Da ville den ha gått opp til himmels her og gått til bunns her. Så hvis du hadde minus på den første der, så denne ville ha flippet litt da. Men det her ikke så enkelt å se, og måten vi må gjøre det på er egentlig å gjøre dette. I siste minuttet vil jeg at vi skal alle sammen gå på side 62. Og side 62, det er det siste vi skal gjøre denne timen her. Oversikt over første og andre gradsligninger. Kommer så helt nederst på side 62. Her har de laget oversikten, som vi kan se på. Så går det helt nederst på side 62. Første gradsligning, den kan du alltid løse på denne formen der. Der er formelen. Så det lar seg alltid løse. Så første gradsligning kan vi skrive alltid på. Eller er det ett eneste unntak? Kan vi sette a lik null? Er det lov? Nei. Så kan du skrive her om du vil, så skriv inn her en parentes hvis du får plass til det. Parentes a ikke lik null, og da skriver jeg det sånn. A ikke lik null. Sånn skriver jeg. Skriv inn det på den første boksen. Ok. Så går vi på nummer to. Er det alltid en løsning til en andre gradsligning? Nei, det kan være null løsninger til en andre gradsligning. Det så vi jo her. Kan ikke faktoriseres. Du kan ikke gjøre noe med akkurat denne delen. Så hvilken forutsetning må vi ha for at denne skal gjelde? Hva er forutsetningen? Kan vi ta kvadratrot av et negativt tall? Nei. Med andre ord, vi må ha at b i andre minus 4ac er større enn. Eller kan vi ha lik? Går det om å ta kvadratrot av 0? Ja, det går. Så den er lov. Skyt inn dette i nummer 2. Skriv det inn i boksen der. Kanskje dere får plass her. Får dere plass litt på siden under her. Skriv inn at b i andre minus 4ac må være større eller lik 0. Tredje gradsligning. Maks tre stykk. Komplisert formel. Veldig komplisert formel som vi ikke skal tenke på her. Prøv å felle metoden eller polynomdivisjon. Ja, det stemmer. Hvis vi greier å finne den ene på prøv og feil metoden, så kan vi prøve ABC-formelen her. Det er helt rett. Det er helt rett. Så hvis vi greier først N, så kan vi prøve ABC her nå. Ja, og det vet vi går opp. Det vet vi går opp. Og hvis vi finner ut det, så kan vi neste omgang prøve ABC på denne, for bare denne isolert sett er jo i andre grads tegning. Nå ser jeg at dere trenger pause, men før det så har jeg lyst til å vise den her for å få dere til å våkne litt.
Men jeg tror, tror dere har sett den før da? Nei, kanskje, hvordan var dette her? Kanskje FinX den her, ja. Jeg tror dere har sett den før. Stemmer det? Nei, sånn. Der. Da slår jeg av kameraet, og så tar vi en pause.